William. Oh, beleza, mano. William. Ja. Ja. Hva skjer nå? Ja, bare det står. Hvorfor det? Fordi vi opererer. Trekker ut sånne forbente nåler ut av beina. Men Mikael, det liksom meningen at du skal si noe helt sinnssykt nå, for det gjør det. Ja, ja, det gjør det. Ja. Men det blir så mye småsorger der da. Ja, ja. Skal prøve å fortelle hva som skjer, ja. Det vi har... Nei, William var så dumme at vi har løpt opp en sånn her krokkeboller, eller hva det heter for noe. Så... Krokkeboller? Sitter de fast i beinet. Og så er... Andreas og Mikael... I gang oppe her, eller... William? Hva heter jeg... Stikker du nå? Jeg skal bare hente litt... Oi, Ole bak her som er på mine føtter. Og det gjør så inn i hampen vondt. Ah! Ikke, skikkelig frekk, men du har ikke noe drikke. Jeg har fått med en vannflaske, tror jeg. Ja, da deler meg og William den. Ah, hvis det greit. Vi kan kjøpe ny til deg i morgen. Jeg er ikke veldig forkjølet, så jeg tror det går bra. Takk. Ole, yes. Hva sier du? En til ut. Ah. Veldig fin. Det, da tror du det. Er det noe vi kaller Ole en engel? I forhold til den her, den her jo syk. Den her jo dansa i krokkeboller. William, hvordan føler du smerten her? For noe kake jeg snakker med. Skal jeg overta litt? Nei, vi skrur av, altså. Andreas, han sitter og smiler. William, svetter du? Hva driver du med? Jeg har nesten nå. Kan du ikke ta med en pinsett da? Hæ? Jo, men jeg må få løs rundt. Ja, greit da. William, hva sier du? En gang til, er du klar? Yes, kjør på! Vent litt, jeg må være der. Yes! Jeg tror jeg får den. Går den? Nei, William, svetter du? Ja, det gikk rett ut da. Bra, Andreas. Ja, men se her, her har vi da krokebollesvar da, kan du se. Alle de svarte prikkene under beina her er faktisk krokeboller. Og her, se nå! Her har du da Andrea som driver på å skytte inn med alt døra. Nei, altså jeg gjør det ordentlig. Jeg stikker deg ikke å være sånn vist, altså. Jeg smiler. Nei, jeg må gjøre det sånn her. Her har vi da spørsmålet i arken. Her. Her. Alex, fantastisk. Assa. Åh, der ja. Der? Det er det ikke da. Neida, det er ikke. Neida, må du grave litt til akkurat der. Ok, nå skal jeg prøve å poppe ut, så det kan gjøre ganske godt. Ok. Jeg har gitt deg litt for å blø litt da. Men den tror jeg gikk ut. Sånn. Bra, en mindre. Ja. Og da har vi tre stykker rett til siden da. Så jeg er nå på min stetoskop. Kan du se sånn? Vi tar neste. Ja, da bare gjør vi poppe ut med det klær, William. Nei, nå skal ikke du være... Altså, Ørjan ligger der borte, og har et vondt, da kan du si. Ørjan ligger og svetter. Se der, da! Hva er det? Ja, der, da! Rir i føtta! Hva sexy, mamma! Her har vi
vi Ørjan da. Det her Ørjan sin fot. Og her har vi litt på begge da, kan du si. Han har allerede gravd litt som dere ser, så det hud overalt her. Men det nok, Ørjan litt pinglete da. Og kjeft over. Og der har du et felt, kan du si. Med bare krakeballestikkepinnegreier. Og nå skal vi grave litt. Og det skal vi ha på film. Når, mens han gjør det. Da vil vi ha den dypeste på film. Skal vi se, hva gjør det filmen igjen? Der. Jeg elsker meg hvis jeg smører sånn det. Med antibak nå. Nei. Ikke. Jeg tror vi skal gjøre det nå. Der kom det ut en, kan du se. Den der var faktisk stor. Okay. Den var veldig ordentlig. Ok. Og her har vi da Ørjan. Blodig svett og tårene snører og renner, og han viser finger. Det var moden. Men Ørjan er kjent for det. Han er kristent gjort av deg. Ja, men det... Jeg tror sånn ikke deres... Oi, oi, oi. Hva det du gjorde for noe nå? Du bare pilker litt kråke på. Jeg tror vi bryter her litt, jeg.